Fem gutter i krysset står, midt mellom kuffen og vikinggården. Bolla, Basse, Bønna, Påsan og jeg, som lurer på hva klokka er. For mandag er ønskekonserttid, og jeg vil hjem og høre siste melodi. Det kan være ei plate med Tommy Steele, helst ikke noe med han der Erik Bye. Så kommer skolens gamle frøken forbi. Hun kan jo spørre om vær og tid. Men skolefrøken Ruberg går bare videre der, uten å fortelle oss hvor mye klokka er. Fra gjengen kommer det en kommentar om det er dritt i ørene hun har. Saftige ord for noen og enhver, ikke minst for gamle skolefrøken Ruberg her. Hun snur seg mot gjengen, brått og strengt, og truer med kjeft og straff og skjenn, at i morgen blir det oppgjør på rektors kontor, og brev blir sendt hjem til far og mor. Tirsdagen kommer som et mavesår, med tanke på det som hendte i går. Skolen skal vite hvem sa de derre ord. Så hver og en blir beordra til rektors kontor. Dette passer dårlig for gutta her. Særlig for meg, som ikke bør være der. For skolens nye rektor er streng og stor, og tilfeldigvis en fetter av min mor. Ingen røper hvem synderen er, så det blir brev hjem som straffa her. Der fikk jeg noe å tenke på. Hva skal jeg si til de der hjemme nå? Tirsdag kveld er byens himmel rød. Brevik kjerke brenner ned på Sylterøen. Dit må jeg dra for å hjelpe til. I vente på dommen at jeg ikke har vært snill. Men fattern er en real kar, som skjønner at det ikke var meg som mora sa. Han drar til Basse og Bønna og de andre der for å rydde opp i denne saken her. Ja, det ordner seg for meg og mitt, og jeg kan gå til skolen og smile blidt. Men hvem som sa de famøse ord, ble aldri fortalt til skolens rektor. My voice when it longs to sing you new songs and blues songs and songs to bring you happiness, no more or less. Moreover, wherever we may roam to or